Hallo! Hallo! Hallo alle sammen! Hallo! Hallo alle sammen! Hallo! Oi, jeg er så lei av reklamer nå. Ok, vent litt. Film meg nå? Så ja. Tuller du? Jeg filmer hele videoen i feil fokus. Åh, jeg filmer ikke engang. Ikke gitt å se på meg. Jeg klarer ikke å gjøre det når du ser. Sånn som jeg sa i forrige video. Åh, internettet mitt er så tregt. Herregud. Kan du prøve å være litt stille? Jeg filmer her. Oi, shit! Jeg har fått 600 subscribers. What? Oh my god. Har du aldri sett noen snakke til et kamera før? Ikke kom inn. Jeg filmer. Nei! Åh, lyset ble alt for dårlig. Nå må jeg filme absolutt alt for nytt igjen. Åh. Husk å legge ned som en videorespons under. Åh, hvorfor klikker YouTube hele tiden? Ok, så jeg må bare si unnskyld for at jeg ikke har lagt video på så lenge. Beklager. Hæ? Kort fulgt. Tuller du med meg? Åh, videoen min ble ikke ordentlig fokusert engang. Gi denne videoen en thumbs up hvis du likte den. Hvorfor må det ta så lang tid å eksportere videoen? Jesus! Film jeg nå? Åh, typisk at det ikke er batteri på kamera akkurat når jeg skal filme. Åh, jeg hater at jeg mener godt. Det er alt for liten plass til å filme med meg. Jeg ligger linken i infoboksen under. Nei, jeg vil ikke bruke fullt navn på YouTube. Jeg lurer på om du vil bli med å filme en video i dag. Hei, liksom. Lukk igjen døra! Jeg filmer! Om du tuller med meg? Jeg glemte å ta bildet til thumbnailen. Hei, nå er det lenge siden sist. Herlighet, jeg lover. Jeg er ikke så bleik i virkeligheten. Anna, jeg klarer ikke å snakke når du ser på. Tuller du med meg nå? Hele videoen ble slettet! Nei! Så husk å abonner på kanalen min, slik at du får med deg de neste videoene jeg kommer til å legge ut. Takk for at du så på videoen. Ha det bra! Ha det bra! Ha det! Ha en strålende dag. Ha det bra!